Hagan Mehmeti, velkommen til Stabæk. Takk skal du ha, takk. Hvorfor kommer du hit? Hvorfor ønsker du å spille fotball for Stabæk? Jeg har fått en bra bild, en fantastisk bra bild. Klubben, hur de jobbar och hur de ser på fotbollen. Och en fantastisk bra tränare som jag har pratat ganska mycket med. Så det motiverar mig extremt mycket och sen vill jag ju spela fotboll. Vad tänker du att du ska tillföra Stabæk? Framförallt göra mål. Var involverad mycket i spelet och jag var på rätt plats i rätt tillfälle och göra mycket mål. Så er det også et EM-slutspill i sommer, som jeg er helt sikker på at du har litt i tankene. Fortell litt om den drømmen du har der. Absolutt, det er en drøm, og det skal bli spennende. Jeg gjør det bra her, så økes sjansene til at jeg får muligheten å spille EM, og det er også en drøm for alle spillere. Nei, men jeg ser frem imot det her eventyret, og gjør det bra, så åpnes andre dører, så at, det skal bli spennende. Hva er ditt inntrykk av Stabæk, av det du har sett og hørt? Fantastisk bra. Det er bare positivt jeg har hørt. Jeg har pratet med noen som har vært her tidligere, og jeg har tatt råd for en spiller som er fra Norge, liksom, og de prater veldig godt om Stabæk, så at det skal bli kul. Og du er klar for å bidra allerede mot Molde på søndag? 100%. Velkommen igjen. Takk så hjertelig.